Hei, vi skal fortsette i denne Øystein Volden-læreboka. Så skal vi se på et eksempel som står i boka om likevekt mellom tre krefter. Og det er da eksempel 3-2 i læreboka. Her ser dere den. Det boka ber om, det er jo da å finne opplagekreftene i A og B her. Det som er spesielt med alle de her oppgavene, er det at vi danner egentlig trekanter som til sammen blir da en nullvektor, på grunn av at det skal være likevekt. Ja, jeg bruker å bruke millimeterpapir og bruker da et ja, og så tegner jeg det opp da for hånd. Men det går selvfølgelig an å bruke DAC-program for å gjøre det. Det er ikke noe i veien det, eller GeoGebra eller det. Men nå er det lenge siden man har holdt på med det, så er jeg ikke så flink til det. Men det her er i hvert fall enkelt å gjøre. Så hvis vi ser litt på den her, så er det jo da den røde pila er jo da på 250 newton, og den pila som går her, er da på 150. Det man gjør i sånn her sammenheng, det er det at vi kjører dem sammen. Sånn at de da danner en resultant, som dere ser her. Den resultanten her. Den resultanten. Og den kan da gå langs linja her. Den har da en bestemt vinkel. Så som vi ser, så kan vi trekke den langs linja her. Den går langs linja på denne måten. Så har vi da Så vet vi at akkurat i A så er det jo da en opplagring her. Gjerne et rør kan det jo være. Fast opplagring. Og da må krafta gå i den retninga. Så her kan vi liksom trekke den her. Så får du da liksom en skjæring her med den resultantkrafta som vi har da. Det punktet kaller vi da for P, så det er liksom krysningspunktet mellom den resultanten av de her to kreftene som går som vi har av 250 newton og 150 newton her oppe, så er det liksom krysningspunktet her. Men vi må også ha en krysningspunkt til fra P-en og til B-en, altså til det lageret her. Og da ser vi det at vi har en lukka Ja, vi må gjøre én ting først. Det vi gjør nå, det er det at vi trakk den her ned. Altså den som går her. Den setter vi pilespissen akkurat her. Som vi har den her. Og så vet vi det at vi skal ha en trekant da. En lukka som går etter hverandre. Sånn at den går oppover, og da må det også da være en trekant som går En pilspiss som går den veien, og så ser vi det at den vinkelen her må være der. Så da kan vi sette den
Sånn. Og så setter vi den der. Ja, for å oppsummere det litt, så er det sånn at vi får et krysningspunkt akkurat her. Og det kommer av det at vi har krysningspunkt med den her, og den resultanten som går her. Og så må vi da sette en strek mot lageret her i B. Og så vet vi det at den vinkelen her, for at det skal bli en trekant, det må ha samme graden som den her. Og da ser vi det at vi har da en lukka sirkel. Ja, den er litt sånn. Det er viktig å ha pilen rett vei. Sånn at det her skal liksom gå, pilen skal gå etter hverandre. Sånn at vi ser den her pila går den veien, og så går den veien, og så går den veien. Og da er summen av alle de her vektorene null i den trekanten her. Og det er det som er liksom greia når vi gjør det her, at bestandig så skal det være liksom null. For da er det statisk likevekt. Da skal vi se litt grann på hvordan vi gjør det når vi tar en analytisk vurdering. Her ser dere da nå når jeg har satt på alle de her pilene. Da ser vi det at du har da de her to vektorene her, og så får du da på B-en så går den den veien, og på A-en så går den den veien. Når vi har gjort den grafiske delen, så vet vi liksom hvordan pilretningen skal gå. Og det er en fordel da. For det vet man ikke bestandig. Så vi ser jo det at det her blir jo liksom strekk, den holdes nede, den her. Så for å hindre at den her skal gå opp i lufta, så må den liksom det blir strekkraft her i leddet på begge de her. Og så kan vi dekomponere hver av de her kreftene her. Her har vi jo dekomponert i X- og Y-retning, og det samme har vi gjort her. Og da kan vi starte med en momentligning. Så jeg har valgt, man kan enten stå i, holdt på å si, det her punktet eller det her punktet. Men jeg har valgt å stå i B da. Og da er det sånn at for at det skal være likevekt, så må alle momentene i det punktet være null. Altså summen av alle momenter betyr det er null. Og da er det sånn at jeg tenker bestandig på momentene. Hvis jeg går med sola, så er det positivt, og går det motsatt, så er det negativt. Og det samme med kreften. Går de nedover, så er de positive. Og går de oppover, så er det negativt. Men det er sånn som dere kan velge sjøl hva dere vil ha. Så hvis vi starter her og ser på momentet, så ser vi det at den her 250, den vil da være i et positivt moment, og den har en arm på 3 meter. Så moment er jo da kraft gange armen. Så det er et moment. Så får du da den neste krafta. Det blir jo da 250, 150 newton som går her. Den har en arm på 2 meter, og den går mot sola. Så da får du et negativt fortegn. Og så ser vi det at AX, den har ikke noe arm, men AY har en arm. For det skal være vinkelrett, altså krafta skal alltid være vinkelrett på armen, og det er ikke AX. Og den har jeg da en arm på 4 meter, og den går da mot sola. Sånn at her blir det da minus AY ganger 4 meter er null. Ut ifra denne ligninga så regner vi sammen momentene, og så deler vi da på 4. Og så får vi da at
AY er da, ikke sant, den som går nedover, er da 112,5 newton. Så har vi det andre forutsetning. Det er det at vi sier at alle kreftene, enten i X- eller Y-retning, skal være null. Vi starter da på å se i Y-retninga. Og da har vi sagt som så at det som går nedover, er positivt. Og den har vi regna ut. AY, den er 112,5. Den som går oppover, er da negativ. Minus 250 newton. Og så vet vi det at BY blir da er da ja, BY er jo også positiv, for den går da nedover, som vi ser. Sånn at ut ifra ligninga så ser vi det at vi flytter det her over, så blir det da BY er lik 137,5 newton. Så har vi et forhold til. Vi ser jo det at den her på A-en så er det 45 grader. Og da vet vi jo da ut ifra en likebeint eller en 45 grader her. 45, 60 og 90 grader. Eller 45, 45 og 90 grader, da. Den har da like lange sider, og så er da den sida ja, den var ikke helt rett. Sånn. Da har vi Pythagoras rett for at en i andre pluss en i andre er to, og rota og hypotenusen vil da bli rota av to. Sånn. Men i hvert fall så er jo da X-retninga og Y-retninga skal være da like lang. Så derfor kan vi si det at AX er lik AY er lik 112,5. Så kan vi da sette opp fremdeles en likevektsligning i X-retninga. Og da kan vi da regne ut for BX, og da ser vi da på alle kreftene som går i X-retninga. Og da har jeg gjort det sånn at hvis den går mot høyre, så er den pluss, og går den mot venstre, så er det minus. Så BX går da mot høyre, så den er da setter vi BX her, og 150, den går motsatt vei, så der må vi sette minus 150. Og så ser vi også at AX går da også til venstre. Og det skal være null. Og da regner vi ut at BX er 262,5 newton. Men vi har ikke funnet altså den strekkrafta som er her. Og da, men vi har da alle verdiene AX og AY og BX og BY, og da kan vi bruke Pythagoras for å regne resten. Så setter vi inn for hvis vi ser på opplagringa i A, og setter inn og bruker Pythagoras, så ser vi det at den strekkrafta da blir 159,1. Gjør vi det samme for B, så ser vi det at strekkrafta blir 296,3 newton. Ut ifra avlesinga mi på den grafiske delen, så hadde jeg lest av at A-en er 175 og B-en er 300, så jeg hadde vært litt mer heldig med B-en enn med A-en. Men den verdien lå jo for så vidt over det som
man har regna ut, så egentlig i praksis så hadde man liksom vært på den sikre sida. Men det er veldig greit å bruke og regne på det grafisk uansett, for da vil man da få et litt sånn forhold til det. Og regner man noe feil på den analytiske delen, så ser man det at ok, det stemte ikke helt med det grafiske. Og da må man se hva man har gjort feil. Da håper jeg at dere fikk litt grann ut av det her også.